Jesus Christ, kan de seriøst bli så store nå? Hei dere. Hei. Har du savnet meg? Jeg har savnet dere helt utrolig mye. Det er lenge siden sist gang vi har spilt The Sims 4. Det er veldig lenge siden vi har spilt Innes Eventyr. Det er egentlig lenge siden vi har spilt Sims generelt. Jeg sjekket nettopp og ser at det er en måned siden jeg la ut forrige Let's Play med Innes Eventyr. Sist gang så var vi i jungelen, husker jeg. Men hva vi la planer der, vet jeg ikke, så vi begynner bare på scratch her igjen, ja, så. Så vi er tilbake igjen her nå. Hva skal vi gjøre her nå? Vi skal komme til nivå 10 i hagepartietter, hvordan vi ligger an med de her poengene mine og sånn. Det aner jeg ikke, vi har den under her, så jeg kan egentlig bare ta og sjekke. Men vi kan, hvor har jeg gjort av alle plantene da? Her er de! Nice, takk. Kan vi gå og danne alt? Eller du, ikke ta absolutt alt. Ikke ta det som er ute og sånn, da. Jeg håper du skjønner det, Indy. Jeg håper virkelig at hun skjønner det. Kunstgjenstand. Hvor skal du? Der. Vi har fått en ny sånn gjenstand, så den kommer i posten. Det er egentlig bare helt supert, fordi vi trenger penger. Vi har 29.000 akkurat nå. Jeg må se på den planen vår, hva vi skal gjøre, fordi jeg husker virkelig ikke hva vi har gjort det nå. Indy, kan du stoppe litt mens jeg leser det her? Jeg har jo egentlig litt lyst til å bli ferdig med første etasje her. Så det jeg tenker at vi kan gjøre her, kan du slutte å gjøre det, er jo... Skal vi prøve den der freelance-botanikeren, er det den vi er på nå? Det er det, det er den siste der. Fordi når vi fullfører den, så kan vi da rense jorda ute. Men... herregud, de her var svære. Shit, er det her? Det her må være en bug. Jesus Christ, kan de seriøst bli så store nå? Du tuller med meg. Det her må være en bug. De var monstersvære, det er større enn Indy nesten. Herregud. Men vi har lov til å fjerne dem, har vi ikke lov til det, ja. Skal vi se. Det er en sånn der kursamyntumplante og salviebusk. Ok, persilleplante. Hvorfor er de her ute? Hva er det her for noe? Spinatplante? Hvorfor er de ting... Herregud, så store de er! Jeg blir nesten redd! Herregud! Skal de sånn seriøst være så store nå? Se på det her! Papegøye! Hva er det her? I don't know, guys. I don't know. Tusenfryd busk... Ok. Men den her, kan vi fjerne den da? Det står ikke noe om det her. Men det vi kan prøve på er fordi vi er ganske langt unna der nå. Jeg husker ikke hvordan vi ligger den på kuplanta. Har vi en sånn den, tro? Har vi planta den? Det har vi ikke. Har vi en her da, tro? Det har vi. Nice, da tar vi den dit. Og så tar vi og sår den. Can you do that, Indy? Indy, we are waiting for you. Thank you. Ok, der er den tatt. Håper jeg, tror jeg. Kan jeg... Hva skjedde? What? Ok. Kan vi så den? Prøv å velge et litt mer åpent sted. Men altså, jeg får jo ikke gjort det da. Fordi, altså, ute så kan jeg ikke plante noen ting, for alt dør jo bare der. Kom igjen, kom igjen. Nei! Pokker altså. Men hvis jeg da jukser litt, og så går vi da ut her. Og så tar vi altså planter den her da. Går det da?
Jeg vet at det juks, jeg vet at det egentlig ikke lov til det, men altså, jeg får jo ikke fullført den, og jeg får ikke plantet det I den der boksen her, av en eller annen grunn. Og det liksom smått irriterende. Kan du være snill på plantene der da? Please, se at det funker. Ja, yes, det funket. Det funket. Så da skal vi da komme oss opp tre nivåer til I sånn der. Kan du slutte å gjøre det du skal nå? For jeg vet ikke hva du driver med. Snakk til planten, ok? Du kunne ha gjort det, men jeg gidder ikke. Den her kan vi vel fjerne nå. Hvor mye koster denne? 200. Den kan vi fjerne med en gang. Vi har masse penger. Da skal vi da sitte igjen med 439 simoleoner. Money 439. Sånn. Har vi noen penger I den 1000 simoleoner bare, det kan vi ha der. Da kan vi gå ut I verden her, og så tenker jeg at vi kanskje kan prøve å få solgt litt penger. Tjene litt grann penger I dag. Har vi fått posten enda? Får jeg klikke på den postkassa, så hadde det vært veldig fint. Å, hva skjer her nå? Herregud, lagre så fort som mulig. Nå begynte det å legge veldig der. Der skal vi se. Det har ikke kommet noen ting, så da kan vi reise ned til den butikken vår og få solgt litt greier I dag. Da butikken vår der, og så drar vi dit alene. Let's see, da vi I butikken vår her, og vi kan egentlig bare åpne opp her. Hva butikkprisen vår? Dyrt, ja. Ok. Åpne butikk. Har vi ting til salgs her? Det har vi. Vi kan ta og så fylle opp den varen der. Jeg vet ikke helt hva det var. Men nei, du ikke gjør det. Fjerne skiltet, og så kan du heller... hvordan skal vi gjøre det her? Vi tjente vel mer, gjorde vi ikke det, på å selge dem med den boden. Så da gjør vi det, tror jeg. Det var egentlig litt dumt at vi åpnet butikken her nå. Har jeg den bodegreia I her? Skal vi se. Eller må jeg... Den der altså. Du vet hva, jeg tror kanskje at vi fokuserer på det, den personen her. Steng butikken. Og så drar vi heller tilbake igjen her senere. Kan vi få solgt ting på markedet I stedet for. Det regner, men det skal gå bra. Å gud, det må nyse. Herregud. Jeg måtte gjespe I stedet for da, og det var fint. Der har vi meg. Startet med klø oppover nesa, og så endte med at jeg bare gjespet I stedet for. Let's see. Da drar vi til parken der, og så selger vi litt greier. Let's see. Skal vi bare pause litt. Og så finner vi da den... der var den. Finner vi den her, og så tar vi og fyller opp den. Det en gjensamler der. Bull. Kan vi legge til de her, og så kan vi selge de her. Her, den der skal vi få sett litt nærmere på. Ta ut de her. Vi gidder ikke å samle på de. Og herregud, så mange sånne der trefrosker her. Det mange. 2, 4, 6, 8, 9, 12 stykker. Herregud. Og så setter vi opp prisen til maks, fordi folk har lyst til å kjøpe det jeg har her uansett. Kan du betjene den? Og så sette opp priser. 300%. Supert. Og så start slag. Eller salg. Liten typo der. La oss se. Håper det kommer noen og kjøper av meg nå her I dag, fordi jeg har ganske mye fint på plassen min. Du har veldig lyst til å kjøpe det her. Jeg har vært oppe I jungelen for å hente det for deg. Ja, det sånn vi snakker. Yes, vi en kunde. Vi to kunder. Yes. Kom igjen da, Bjørn. Buy something. Hold en salgstale. Hvor du, Indy? Der du. Ok, du kan ikke gjøre det, nei. Hold en salgstale. Det likte han ikke. Bjørn,
Clara kommer til å digge det hvis du kommer hjem med noe av det her. Spesielt en sånn der frosk, den koster bare 9079. Så får jeg 300% avanse av det. Det er jo billig! Don! You look good, dude! Åh, hva kjøpte han? Shit, jeg gikk glipp av hva han kjøpte. Fordi jeg satt og så på Don. Kan vi ta en flørte til introduksjon med han? Hvem var det her? Ledda Sutur. Don boy. Åh, Clara er her! Kan du holde en salgstale med Clara? Jesus Christ! Åh, 60 simlioner! Seriøst! Fyll opp her. Åh, Gud, snøra begynner å renne nå. Jeg tror kanskje at de her tingene vi har rundt omkring... Skal jeg selge det her, jeg tror? Åh, det er en ny kjente! 280! Dere er kjipe! Fyll opp! Hvordan ligger jeg med behov? Må snart på do. Og hun er sulten og trenger å snakke med noen. Leda! Hey you! Herregud, se på dere froskene! Det er jo helt drøyt. 35.000! I love you, Leda! Love you so much. Hun der likte jeg. Hun likte jeg veldig godt. Hun kjøpte for 35.000 simioner. Herregud! Åh, herlig. Herlig, herlig, herlig. Og vi må egentlig skikkelig på doma. Kan du bare ta... Jeg er redd for at noen stikker av med det her. Så før du går på do, kan du bare fjerne ting der. Indy! Kan du rydde vekk? Indy! Hvorfor kan jeg ikke gjøre det? Hva var rødt der? Og det begynner kanskje å bli kaldt for henne, stakkar. Det er kjølig, men det blir... Nei! Indy, din dust! Hun lagde seg mat, hun, vet du. Det er dyrt å stå i parken her, sånn egentlig. Etterpå så kan du gå og betjene den her og starte et nytt salg, for nå er det ikke noe synd på deg. Kan du starte et salg? Come on, my buyers! Come on, my friends! Can you buy something? From me because I'm poor? Not really, but I am. Hallo, Bjørn! 36.000! I love you! Fyll opp igjen. Åh, herregud! Vi har tjent over 70.000 her nå. For en god start. Dette er bare helt rått når jeg skal begynne å bygge og styre og sånt. For det koster jo ganske mye. Kom igjen! Anna og Arne. Dere har ganske like navn. Så dere må jo kjøpe noe. Åh, Anna. Bako, du kjøper noe, vet du. Bako, du er rik. Kan du gå og kjøpe noe? Kan du holde en salgstale til Bako? Kom igjen. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen. 35.656! Herregud! Fyll opp. Det er jo gøy. Hvor mye har vi igjen i klærne? Vi har jo ganske mye, tror jeg. Vi har igjen en som er frosk. Men vi har igjen den her da, som også er ganske mye verdt. Dominic, du kjøper noe, vet du. Den der tror jeg ikke koster noen ting, så da tar vi og fjerner den. Det samme tror jeg med den. Hvis det ikke står noen pris, så tror jeg kanskje at det ikke koster noen ting, så da vil jeg ikke ha de der. Koster det her nå? Står ingenting på dem, så ta ut dem nå. Jeg vil ikke gi bort ting. 572. Niks nada ting. Da har de en tre ting til som vi da kan selge. 225 er for den, og det er vel bare sånn billigere her der. Kom igjen nå, folkens! Buy from me, buy from me. Åh, hun er elsket. Du, kjøp noe, vet du. 32.000! Dette er så gøy. Det er så utrolig gøy. Da er det bare en ting til der nå. Nei, to ting er det vel. Åh, herregud. En ting til er det. Come on, buyers. Come on, my friends. Can you buy something? I have to start a new sale.
Der, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei! Just buy something. Come on, my buyers. Come on, my friends. Clara, du skal få en salgstale. Fordi du er rik, og det er ikke jeg. 260 simoleoner. Hun går av gårde. Der fløy det en av gårde. Han så sikkert at jeg sikta meg inn på han. Oh, du, ikke løp så fort. Jeg trenger å snakke med noen. Hei, snakk om hvert vær. Er det ikke hetebølge nå? Er det ikke litt sånn drøyt at han går og går i topplue og genser? Han må svette. Brent, du er gal. Må ikke glemme butikken min her, da. Vi trenger fortsatt litt mer sosialt. Kan jeg få lov til å intervjue deg, tro? Vi spiller du fra selv, og du er bra da. Bare sånn at vi får igjen den snakkegreia her. Etterfølg kompliment. La oss se. Sladre. Del ideer. Og så må jeg følge litt med bak her. Det står under der. Der kommer en til med topplue. Hva skjer da? Hvem er du? Romolo? Oi! Er det drama, eller? Hva er det han har i øret sitt? Du, pause litt litt. For du har seriøst øret. Å ja, det er det der hodetelefonen fra den der treningspakka. Jeg kunne ikke fatte opp i gripet hva det der var. Jeg har aldri sett en sim ha dem på, utenom mine egne. Er det seriøst ingen som vil kjøpe noe her når jeg ikke står der? Kan du gå og betjene der, fordi vi trenger penger. Mer enn noe annet. Hva står det der? Ha det. Ok. Morna. Kom an, folkens! Fyll opp! Jeg tror ikke det er noe mer å fylle opp med, men... Nei. Du har sluppet opp plass. Ok. Da tar vi og starter et nytt salg. Vi må betjene bordet. Det kan vi gjøre her nå. Og så starter vi et nytt salg her. Kom on, vil noen kjøpe noe av meg, så hadde det vært veldig fantastisk. Jeg har fått 140 simoleoner, så det er egentlig veldig bra. Men vi har fortsatt en god del til vi må selge. Der fikk vi 987 simoleoner på grunn av bøker. Åh, yes, her kommer det tre stykker. Fire! Alle har lyst til å kjøpe noe fra meg. Du, Arne. Shit. 40 000! Tom, du er gal! Ok, kan vi fylle opp her sånn at vi får inn den siste ting? Men må den ha stor plass da nå? Tydeligvis. Men kan noen komme og kjøpe noe mer av meg? Jeg har masse fine ting. Kom og kjøp, kom og kjøp. Hey girl! Milagros Vargas. Det er sikkert en stum S-tip, ja. Men du, kan ikke du kjøpe noe av meg? Kan vi prøve å holde en salgstalle for henne? Sånn at vi også får opp det sosiale bit litt. Jeg tror ikke det hjelper noen ting på det sosiale, men nei, hun likte det ikke. 36 000! Herregud! Kan vi få igjen den siste tingen her nå da? Nei! Vi gir oss ikke med det første her. Vi skal få solgt litt til her. Klarer vi kanskje 300 000, så hadde det vært utrolig kul. Come on, my guy. Hun begynner å miste stemmen her også. Kom igjen nå da! Åh, det er hetebølge her nå. Shit. Burde vi få av oss noen klær? Nei, hun... Start salg! Nei, det er giktig! Filleren! Hvorfor legger det så utrolig her nå? Kom igjen... Det kommer et barn her nå, den vil sikkert ha... Nei, den vil gå og leke den, vet du! Der kommer den fyr, og du svinger unna du også! Er det ingen som vil komme og kjøpe noe av meg, eller? Hallo? Altså, hvorfor står du bare borte der? Kan ikke du komme hit og kjøpe av meg? Altså, jeg skjønner det. Det er hetebølger. Folk gidder ikke. Men det hadde egentlig vært veldig fint om folk kunne handle. 900 simoleoner bare. Det var dårlig. Fyll opp. Se om vi får inn noen av de siste tingene. Yes, det får vi. 10.108. Det vil altså da si litt over 30.000. Vi må egentlig på do nå, så kan ikke du bare løpe dit? Fordi det er litt langt mellom kundene våre akkurat nå. Vi prøver oss på 80.000 til før vi gir oss. Run to that toilet, girl. Har hun igjen noe mat, tro? For altså, æsj, den stinker, så den skal du ikke spise. Vi trenger litt moro, så vi bare sitter og spiller litt grann her. Nå
Nå bare få opp den målen bitte litt, for den var helt rød. Romantikkfestivalen i byen, den kunne vi egentlig ha dratt på, men jeg tror ikke at vi gjør det i dag. Skal vi si oss greit med 220? Du, kan ikke du løpe dit i tilfelle noen inviterer meg, så er det veldig greit at jeg er ferdig med det som jeg skal ha her. Kom igjen, Indi, kan du rydde vekk? Rydd vekk! Indi, kan du være snill og rydde vekk det her? Jeg tror ikke jeg får bare dratt alt sammen inn hit. Nei, det får jeg ikke gjort. Kan du være så snill, bare rydde vekk det som er på det bordet her? Nei, greit, men da tar vi og betjener det. Nei, det var det her jeg ville. Jeg ville på romantikkfestivalen. Men fordi hun... Jeg blir så gæren. Noen ganger så får jeg lyst til å bare skrike til simmene mine. Jeg håper ikke jeg er den eneste som er sånn. Skal vi jukse litt og ta Max Motives her? Jeg tror kanskje vi gjør det. Jeg vet det er shit å gjøre det, men vi gjør det. Gjør glad! Så slipper vi å tenke mer på det. Fordi hun får ikke tatt inn de tingene her, og da... Jeg forlater ikke så mye verdier ute her. Kall meg mye, men dum er jeg ikke. Kom igjen, kunder! Trenger bare noen usle 8000 til. Så er jeg fornøyd. Oi, hvor kom hun fra? Hvor kom du fra? 40.000! 100 er det, ok. Herlig, herlig! Oi, han kjøpte den der platen. Kult. Kan noen kjøpe de siste tingene? Hvor mye vi har henne? Det er ikke så mye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ting. Noen ganger får jeg bare lyst til å komme... Ja, jeg har lyst til det, Daniel, men jeg kan ikke. Start et salg. Kan noen være så snill kjøpe ting av meg sånn at jeg kan gjøre andre ting? Jeg vil ha et liv jeg også. Jeg vil finne på ting med vennene mine. Kom igjen, folkens. Det er bare 9 ting igjen. 36.000. Herlig! Da har vi bare 4.000 igjen til vi har nådd målet som er satt her. Åh, Bjørn. Hva var det der for noe? Skikkelig eplekjekk, var den. Jeg vet, hun er Lina veldig forklaret, men som de ikke. 32.000, herlig, klarer vi 350, ja. Du har lyst til å kjøpe noe, Tom. Ikke noe, nei. Ok. Hva er det der for noe? De kommer i en sånn løpende sirkel, og så bare går de. Kom igjen, 100. Ok, vi må bli kvitt ditt små tingene her også. Hallo! Jeg så deg, jeg. Men hvor mye er det vi har igjen nå? Det er en bare sånn smågreier. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ting til. Det må vi i hvert fall klare. Kom igjen. Du rødhøre mann, du har lyst til å kjøpe noe av meg. Det er igjen 2 billige ting. Og 4 dyre ting. Hva velger du? Du velger det dyre, ikke sant? 3 kunder. Dere kjøper i hvert fall en ting hver. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, det er to røra. Nei! Kom igjen, jeg har ikke lyst til å ta salgstallet, for det har ikke gått så veldig bra. Nå er det snart, så vi er ferdige her, men det som vi har, det hadde vært veldig fint. Hvorfor er du oransje her nå? Forfremmelsesgrad. Åh, 35.000! Shit! Hun har lyst til å bli forfremmet. Når er det? Vi skal på jobb igjen. Om 2 dager. Ok. Vi er egentlig ferdige med det vi skal. Vi må skrive noen artikler. Men hallo! Kan noen være sånn til å kjøpe de 4 siste tingene her? 400.000. Klarer vi det? Vi burde klare det. Yes, 35.656. Da klarte vi 400.000 også. Da er det bare 3 ting her nå. Kom igjen, noen! Kjøp de siste tingene her. Bjørn, du kjøper noe. Kan vi holde en salgssalg til Bjørna? Jeg sa jeg egentlig ikke skulle gjøre det noen gang igjen, for det gikk ikke så bra. Det går virkelig ikke. Nå starter høsten. Ok, da har vi tydeligvis stått her en hel sesong. Ja, men det passer egentlig veldig perfekt, for da kan vi si at vi har stått her over lengre tid. At vi da har hatt sånn sommermarked i parken. Kom igjen nå, Bjørn. Kan du være så snill kjøpe noe her? Bako, kjøp noe du også. Yes, 32.000. Da er vi igjen. 2 små ting!
Kan noen være så snill kjøpe det av meg? To øresmå ting. En dyr og en billig ting. Den ene koster 10 000. Og start salg. Nei, de går når den slutter. Den ene koster 10 000, så da får jeg rundt 30 000 for den. Og den andre 20, så den koster da bare 60. Så det burde være mulig å få solgt de siste to tingene her. Kom igjen! Det hadde vært så herlig å bli kvitt det her nå. Yes! 40 000! Og så... Du kunne jo kjøpt den billige tingen da, du andre der. Kom igjen nå! En ting igjen, folkens! En ting! En simpel liten ting. Bjørn, du kjøper den. Yes! 80, jeg regner feil, ja. Jeg trodde jeg hadde 300% avanse. Men da tar vi og avslutter der, og så tar vi og legger den i utstyrslista vår. Og så må du på do, og så er du egentlig sulten også. Er det noen som har laget mat her? Fordi jeg nekter å gjøre det. Oi, så trykk på en der. Kan vi se hvor... Det er ingen som har laget noe mat. Ok. Ok. Men gå på do, og så tenker jeg at vi avslutter egentlig etter det, fordi jeg kan spise og sånt selv. Og så tenker jeg da at i neste episode så starter vi da med å pusse opp litt grann. Vi har 473 000 som vi nå kan bruke på pussing. Det er helt utrolig rått. Jeg elsker å dra på jungelen og da bare selge det til masse penger og tjene skittlån med penger. Men da vil jeg uansett få takke meg. Det ble en litt myk start med bare marked den gangen her. Jeg håper at dere fortsetter å se på. Legg gjerne en tommel opp. Klikk på bjella og ikke glem å subscribe meg, sånn at du får med deg når jeg legger ut flere videoer. Og inntil videre så vil jeg bare takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!